28 在宾馆里抱怨 På hotell klager 这个淋浴不好使 Dusjen virker ikke Mei热水出来 Det kommer ikke noe varmt vann her. 您能把它修理一下吗? Kan du fikse det? 这房间里没有电话. Det finnes ikke telefon på rommet. 这房间里没有电视. Det finnes ikke TV på rommet. 这房间没有阳台. Rommet har ingen balkong. 这房间太吵. Rommet er for bråkete. 这房间太小. Rommet er for lite. 这房间太暗. Rommet er for mørkt. 暖气设备不供暖. Varmen virker ikke. 空调用不了. Klimaanlegget virker ikke. 电视机坏了. TV-en er ødelagt. 我对这很不满意. Jeg liker ikke det. 这对我来说太贵了. Det synes jeg er for dyrt. 您有便宜一点的吗? Har du noe billigere? 这附近有青年旅馆、旅社吗? Finnes det et ungdomsherberge i nærheten? 这附近有旅馆吗? Finnes det et pensjonat i nærheten? 这附近有餐馆吗? Finnes det en restaurant i nærheten? Tjueni. Zai cangguan. I. På restaurant en. Zhizhang zhuozi shi kongzhe de ma? Er dette bordet ledig? 我要看一下菜单. Kan jeg få se på menyen? 您能给我推荐什么菜? Hva kan du anbefale? 我要一个啤酒. Jeg vil gjerne ha en øl. 我要一个矿泉水. Jeg vil gjerne ha mineralvann. 我要一个橙汁.
Jeg vil gjerne ha en appelsinjuice. Jeg vil gjerne ha en appelsinjuice. 我要一杯咖啡。Jeg vil gjerne ha en kaffe. Jeg vil gjerne ha en kaffe. 我要一杯咖啡加牛奶。Jeg vil gjerne ha en kaffe med melk. Jeg vil gjerne ha en kaffe med melk. 请给我加糖。Med sukker, takk. Med sukker, takk. 我要一杯茶。Jeg vil gjerne ha en te. Jeg vil gjerne ha en te. 我要一杯加柠檬的茶。Jeg vil gjerne ha en te med sitron. Jeg vil gjerne ha en te med sitron. 我要一杯加牛奶的茶。Jeg vil gjerne ha en te med melk. Jeg vil gjerne ha en te med melk. 您有香烟吗？Har du sigaretter? Har du sigaretter? 您有烟灰缸吗？ Har du askebeger? Har du askebeger? 您有打火机吗？ Har du fyr? Har du fyr? 我缺少一个叉子。Jeg mangler en gaffel. Jeg mangler en gaffel. 我缺少一把刀。Jeg mangler en kniv. Jeg mangler en kniv. 我缺少一个勺子。Jeg mangler en skje. Jeg mangler en skje. Sanshi. Tretti. Tretti. Zai fan dien. Er. På restaurant to. På restaurant to. 请给我来个苹果汁。En eplejuice, takk. En eplejuice, takk. 请来一杯柠檬水。En brus, takk. En brus, takk. 请来一杯番茄汁。En tomatjuice, takk. En tomatjuice, takk. 我想要一杯红葡萄酒。Jeg vil gjerne ha et glass rødvin. Jeg vil gjerne ha et glass rødvin. 我想要一杯白葡萄酒。Jeg vil gjerne ha et glass hvitvin. Jeg vil gjerne ha et glass hvitvin. 我想要一瓶香槟酒。Jeg vil gjerne ha en flaske musserende. Jeg vil gjerne ha en flaske musserende. 你喜欢吃鱼吗？ Liker du fisk? Liker du fisk? 你喜欢吃牛肉吗？ Liker du oksekjøtt? Liker du oksekjøtt? 你喜欢吃猪肉吗？Liker du svin? Liker du svin? 我想要不带肉的菜。Jeg vil gjerne ha noe uten kjøtt. Jeg vil gjerne ha noe uten kjøtt. 我想要盘蔬菜拼盘。Jeg vil gjerne ha en grønnsaktallerken. Jeg vil gjerne ha en grønnsaktallerken. 我想要一个上得快的菜。Jeg vil gjerne ha noe som ikke tar lang tid. Jeg vil gjerne ha noe som ikke tar lang tid.
您的菜要加米饭吗？ Vil du ha ris til? Vil du ha ris til? 您的菜要配面条吗？ Vil du ha pasta til? Vil du ha pasta til? 您的菜要配土豆吗？ Vil du ha poteter til? Vil du ha poteter til? 我觉得这不好吃。Det smaker ikke godt. Det smaker ikke godt. 饭菜是凉的。Maten er kald. Maten er kald. 我没有点这道菜。Det var ikke det jeg bestilte. Det var ikke det jeg bestilte.